Hjertelig velkommen til Vloggeriet og Brødøy, og nå var video i deres kristjeme, Clash Royale! Clash Royale! Clash Royale! Gi deg meg, Clash Royale! Prøv å slå til video! Det som blir vist ut på deg. Gi deg meg, Vloggeri! Jeg vil slå Clash Royale! Gi deg meg noe dere skjønner ut, for jeg er... Sei que é de glupost, se eu pegar. Mas eu não posso não. Eu jurava, dele que é parte da minha vida. Pozdrav nasite!